Lese og skrive. Jeg leser. Jeg leser. Jeg leser en bokstav. Jeg leser en bokstav. Jeg leser et ord. Jeg leser et ord. Jeg leser en setning. Jeg leser en setning. Jeg leser et brev. Jeg leser et brev. Jeg leser ei bok. Jeg leser ei bok. Jeg leser. Jeg leser. Du leser. Du leser. Han leser. Han leser. Jeg skriver. Jeg skriver. Jeg skriver en bokstav. Jeg skriver en bokstav. Jeg skriver et ord. Jeg skriver et ord. Jeg skriver en setning. Jeg skriver en setning. Jeg skriver et brev. Jeg skriver et brev. Jeg skriver ei bok. Jeg skriver ei bok. Jeg skriver. Jeg skriver. Du skriver. Du skriver. Han skriver. Han skriver.